Ja, god dag igjen, og takk for at jeg kan være vi her og hilsen her oppe noen. Og kan være vi at tross av tiden litt av dette, jeg er glad faktisk for det, og det faktisk det som mitt hjerte ordet brenner for det, er at kunne komme ut til tøyen, eller ut til mennesker, og tross om det beste som jeg har opplevd. Og jeg ble frelst som en 8-9-årig gammel smadronger. Jeg minns vel at vi har en fætan av gode på tammatan, at det var alt ok, til mamma og pappa var frelst. Det visste jeg, de snakket alltid om Jesus, om god, og løse biblene, og... Så jeg husker jeg ångers vegna at jeg var nok vi i øsene. Eller, så er det minnest jeg da. Men jeg minnest det var øyla knappligane at det gikk opp for meg at dette var personligt. Jeg minns vel at jeg har hørt søvende om en rykende ivetalsere som bor i Jericho, som Bibelen nevner, som er Zacchaeus. Hvordan han ville slippe suttje Jesus, rann sin drevpoint, sa ikke for folk noen, men først oppe i et tre, og da Jesus kom forbi treet, ta stekke Jesus om treen, hukte opp, og røpte han ved navnet, Zacchaeus, kom nye, jeg vil slippe hjem til hus kjatt her, og akkurat hattar fengar med ta og jeg minns det at jeg hei omgang fri jeg fikk han ølen ofri av oss nær at jeg var ikke frest til mamma og pappa var frest men jeg måtte ta han og stå over kjolver og da jeg så hørte hendene på retningen så bakte jeg min baden knø og jeg ber Jesus kom inn i mitt hjerte og jeg minns bare at det var ikke noe størst under bøgnløs, men inni øymer hendte jo størst under, og det var at en frie kom av mitt hjerte, og en glede kom inn i mitt løy, som helt, helt fantastisk, og som mer ekle døra bæst, og gjør alt mitt løy. Beid er det gong godt, og det er det gong minnen godt, og det er det gong ordelig ytland, så det det samme, at man kan færa til hendene Jesus som är kommit in i mitt hjärta. Vi är ödlån. Och mitt största inskjö är att du ska inte uppleva detta. Du kan ska skilja god som en dömare eller som en som alltid refsade eller en som kritiserade ditt liv. Men det ständer på uppleva att inte sända god sån syn i hemmen för att döma hemmen. Det var inte hans är el ändamål. Men det var för att frälsa hemmen. Og det er linte i Kristus. Det er linte i god. Det er til at han atler ikke fortæpa til. Han heller ikke en som fortæper ønsteglinger. Vi er fortapt. Det er problem. Vi er fortapt fra opphavet av. Fra Edens hava. Vi er en fortapte skapninger. Tøy sende god sånsyn. Ikke for å fortæpa folk. Men for å fredsa folk. Fra fortapels. Og det øyla størst og døyra barst at suttje hatt alenti og andre kærlagan og god. Og det øynaste motiv som god hever å komme inn av planetene og at gjøre bøt for Sintra Hansis. Det var at han elsket det. Johannes 3:16 kanskje du doer, eller hårst om det før. Det blir jeg så elsket god heimen. At det driften jeg god for alle er frelse at han sier det. Så elsker jeg god heimen at han gav sånn som han øynbarnet. For jeg kvart han som tror han skal ikke fortepast, men heva evigt liv. Og det døyre bært. Jeg har også lest 8 vers nå er det djevest, og det Johannes 3, vers 16. Her stender 18 av Johannes 3, 16. Ikke sende god sånn som i heimen, for at han skal døme heimen, men for at heimeren skal være frelster vid hånden. Og det det som god vil til her vi har som, så vi da gjør her av menn god, etter tiltaket, til å fortelle til de gode tøyndene, til de veldige tøyndene om at god sende ikke sånn som i heimen, for at gjøre lovet verre til det her, men for å frelse det, for å bjerge det her, for å løse det, for å frye det ut, og sette det ut i et
fantastisk frelse. Måtte Gud signa til i kvalt. Måtte Gud i det, eller morgen, eller når du hikker etter sned. Måtte Gud signa til til å tro av Jesus Kristus. Og han ser en fullgjørende vers av krossen. Og du skal være frelster. Du skal oppleve den frien. Måtte Gud signa til det, og i Jesus Kristi navn. Amen.